Hei, mitt navn Geir Torstensen. Jeg 32 år og jobbet i Siemens i 11 år. Nå står vi på taket til nye norske operabygget. Noe som vil være min arbeidsplass de neste 2 årene. Kom, skal jeg vise dere rundt, så får dere se hva jeg driver med i min hverdag. Min utdannelse går på grunnkurs elektro, VK1 elektro og elektromekanisk reparatør, som jeg tok i Horten. Etter det tok jeg 1 år i militæret, der jeg var elektriker på fregatt KNM Narvik. Etter det fikk jeg tilbud om lærlingeplass i Siemens i Oslo, og flyttet inn til Oslo og begynte på nye Rikshospitalet. Hotell Opera. Et hotell på Lillestrøm. Og mange andre store kontorbygg på opp til 30 000 kvadratmeter. I dag sitter jeg som bas-anleggsleder på Operaen og styrer 32 mann. Min arbeidsdag her på Operaen består av å passe på at gutta jobber etter riktige tegninger, at de har riktig materiell og riktig verktøy. Jeg er også HMS-ansvarlig, det vil si at jeg passer på at gutta har et trygt arbeidsmiljø. Vi er enda tidlig inne i byggefasen, men vi driver og trekker kabler og kabelbroer som dere ser her. Tavler kommer senere i byggeprosjektet. Kabelen som vi ser her er spesiallaget til Operaen. Den er beskyttet mot stråling, og den er også brannhemmende. Det er veldig spennende å være med på et så stort prosjekt som Nye Norske Operaen. Det er det største kulturbygget som Norge har bygd siden Nidarosdomen. Nå er jeg midt inne i lysekrona, som dere vil se fra Storesal. Den er 15 meter i diameter. Det jeg synes er spennende med elektrofaget er at det er variert, og at det vil gi meg mange muligheter i fremtiden.